If you're learning Norwegian, you have to learn the correct pronunciation of this letter. So in this video, I'm going to teach you exactly how to pronounce the Ö. We'll go through some common mistakes, and I'll also share some really simple and useful drills so that you can finally sound like a native Norwegian speaker. By the way, this video has subtitles in both Norwegian and English. Den vanligste feilen når noen skal uttale Ø, at de uttaler det som Å. Iced and Sunday. Og hvis du bare ser på munnen min, så ser det egentlig ganske likt ut når jeg sier Ø, Å, lås, løs. Men det noen forskjeller som veldig greie å vite om. Så nå skal vi snakke litt om hvordan vi plasserer tunga i munnen når vi uttaler lyden Ø. Og litt senere skal jeg dele noen hemmeligheter som gjør at det blir mye lettere å lære seg Ø-lyden. Forskjellen på Ø og Å at Ø en framre vokal. Det betyr at den dannes lengre fram i munnen. Så det tungeplasseringen som det viktige å se på. Så når jeg sier låse, så tunga mi Å langt bak, men løse, så tunga mi lengre fram. Mens i begge tilfeller så jo munnen litt smal. Et veldig vanlig triks som du kan bruke når du skal uttale Ø, det å tenke at du skal hoste. Så Når du gjør sånn, så presser du tunga litt fram, så blir det Ø. Løs, løs, løse. Og en liten hemmelighet som ikke mange egentlig vet om, at Ø egentlig nærmere E enn Å. Fordi når man sier E, så tunga nesten i den posisjonen vi trenger når vi skal uttale Ø. En måte vi kan øve på å si E og holde tunga på plass og bare skyve munnen innover. Så hvis du sier E, så kan det hjelpe deg med å lære deg Ø-lyden. Prøv sammen med meg. Legg merke til at tunga på samme plass. Det bare munnen som går lenger inn, og det ligner veldig på den Ø-lyden som vi faktisk skal bruke i norsk. Det vi skal gjøre nå at vi skal se på noen ord som har E i seg, og så skal vi gjøre den E-en om til Ø. Så gjenta etter meg. Les, les, løs. Les, les, løs. Bre, bre, brød. La oss prøve hosteteknikken også når vi skal si brød. Hoste først, og så si brød. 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 Og så skal vi gå gjennom noen øvelser som viser oss forskjellen på Å og Ø. Så gjenta etter meg. Sår, sør. Brå, brød. Lås, løs. Lås, løs. Rå, rød. Rå, rød. Når du kan det, så kan du lære deg å si setninger som babyen gråt når han fikk grøt. Hvis du vil øve litt på setningsmelodi og intonasjon, så bør du se denne filmen. Her gjennomgår jeg en del ord og setninger, og så uttaler jeg dem sakte, men jeg fokuserer veldig på setningsmelodi og intonasjon. Så hvis du ser denne filmen, så kan du øve på uttale sammen med meg.